Stora på dragen, tar med sin ene. Skåringsspiller nummer 37, Lars Løkke. Gjelvik Kastning, 8, Eirik Kastammen, og nummer 18, Paul Martin Jonsson. Dragens mål er Stolzenberg Skistart Rysing, og Lars Løkke Nøstning, og der et skimass fra Skistart Rysing. Og Bamsene som blir kastet på gisen, de skal doneres til barneavdelingen på et sykehus i nærheten i samarbeid med Kreftforeningen. Takk skal dere ha.